har gitt meg først og fremst kunnskap om hvordan det å være tenåringsmamma. Det har også gitt meg konkrete verktøy i forhold til ulike situasjoner, så hvor jeg kan, ja, hvordan jeg kan håndtere ulike situasjoner som man naturlig kan komme opp i som tenåringsmamma. Og så har det gitt meg et nettverk. Motherhood har gitt meg aksept for en del valg jeg har gjort tidligere. Og har gitt meg også aksept for at jeg må styrke meg selv før jeg kan hjelpe og bedre kontakten med egne barn. Evalueringer av Motherhood-gruppen har vært knallbra. Og hvis du har lyst til å være med på reisen videre i 2017, så har vi fått midler fra Korus Øst til å starte nye grupper. Så er du interessert i å være med i en gruppe, eller være med på noen av foredragene, så ikke nøl med å melde deg. Dette er temaer som engasjerer og berører i rollen som tenåringsmor. Jeg vil anbefale andre å melde seg på Motherhood som hjelp til selvhjelp. Mange gode innspill til å forstå tenåringene bedre, til å forstå en selv bedre.